Kanskje nå. Du har 10 minutter for å komme deg opp uansett. Oi. Det var et heftig parti. Piece of cake. Men så... Det er her, ja. Her, ja. Ja. Oi, vi skal i hvert fall ikke se høyre. Der skal jeg se på han Harald. Kjørte han ned der? Jep. Da burde vi også kunne klare det. Ja. Men det var jo veldig gjørmete der han skulle opp da. Hva du tror? God pilot. Nå er jeg blitt forfremmet. Yay! Passasjer til co-pilot. Tror det er bedre her nede enn der, for å si det sånn. Jeg tror vel kanskje ikke det. Ja. Å, dæven! Å, shit! Å, herregud, jeg er imponert. Don't you ever shoot me hvis jeg vil ha en annen bil. Gjelder det Land Rover og lignende biler? Ja, det gjør Land Rover. Fordi Land Roveren er ikke sånn. Det er på tape, håper jeg. Jep. Vi er oppe i 3 minutter. Yay! Bilen fortsetter å imponere oss. Ja, det var det sikkert. I am serious.